Det er en stor glede for meg som statsforvalter å ønske deg velkommen til embetet. Jeg har sagt det mange ganger. Jeg må si to ting særlig. Nye folk som kommer til embetet er av de viktigste ressursene vi har. Men samtidig så er det sånn at de som har vært her lenge, de utgjør også en veldig viktig ressurs. Og det samspillet mellom du som er ny og de som har vært her lenge, det er uvurderlig. Statsforvalteren i Innlandet har jo store ambisjoner. Vi er regjeringens representant i Innlandet, men samtidig så har vi også en mulighet for å ta initiativ, reise saker som er viktige for Innlandet, og der tror jeg innspill fra de som er nyansatte er helt avgjørende. Og så er det også sånn at i en tid hvor vi ser at vi skal i fellesskapet produsere mer velferd for mindre i årene som kommer, og vi ikke har noen ambisjon om at en offentlig sektor skal ese ut, så er det viktig å tenke på hvordan vi jobber. Og det er der du kommer inn. Jeg er sikker på at som nyansatt så har du mange ideer knyttet til hvordan vi egentlig bør gjøre ting, hvordan vi kan forbedre oss, og hvordan vi blant annet kan nå ut til en større gruppe mennesker. På alle felt. Derfor så er det viktig for meg som statsforvalter å si til deg at en ting er at du skal gjøre den jobben du har søkt på, men du skal også være fullstendig klar over at det å si fra, det å kunne ta initiativ, særlig der hvor vi kan bli bedre og strekke oss litt lenger, være litt mer frem i skoa, da hilser vi dine innspill hjertelig velkommen. Vi håper alle at du trives i den nye jobben, og at du får det bra i et kompetansemiljø som de fleste av oss er veldig stolte av. Hjertelig velkommen.